du kan bli ganske sur. Ja, kan jo noen ganger miste av det, selvfølgelig. Det kan vi spørre. Alle, vi snakker engelsk hver dag. Jeg har ikke ord en gang. Snu den med en gang. Men jeg synes jeg var meg. Og hun kan synes det hun vil. Da er det deg. Da er vi faktisk enig. Ja, kraftig enig for å si det sånn. Synes du at du er lenger til meg? Ja, det synes jeg faktisk helt ærlig. Ja. Nei. Jo. Hvem ble best sist da? Hun. Hey. Oh. Jeg tror faktisk svarer det, men